Kommer nummer 1, Svedens rymling og Kirsti Einang. Så får vi nummer 2, Algunns Alex og Oline Høvik. Nummer 3, det Joystai Jungar og Sandra Jaskevci. Nummer 4, her kommer Jungens Julius og Maria H. Eriksen. Nummer 5, Huls Schreck, Synne S. Eng. Nummer 6, Medens Nirvana, Hans Martin Rød. Nummer 7, er ikke fotballspiller, det en pony, Ronaldo, Celine Talbot. Nummer 8, Vikas Ross og Annette Andersgaard Helle. Og til slutt den siste utfordreren. Det er ikke artisten, det er ponnyer her også. HG Justin Bieber med Emily Smør og Skoge. Vi I gang med ponnyløpet nummer 2, Algunns Alex løser bra. Utenfra så kommer nummer 8, Vikaros. Gått I gang også 7, Ronaldo, mens det ble galopp på 4, Jungens Julius. Dårlig start 5, Hulskrekk. Inn mot den første svingen, og til Vikaros blåser til Teter Nærmestad, nummer 2, Algunns Alex. Deretter 7, Ronaldo, som innenfor seg har nummer 9, HG Justin Bieber. Femte igjen, Smedens Rimling. Deretter har vi også nummer 6, Smedens Nirvana, som I midlertid galopperer. Deretter 4, Jungens Julius. Åtte Vikaros har fått en del lengder ned til 2, Algunns Alex på den første svingen. 9 HG Justin Bieber, 3. 7 Ronaldo, 4. 5. Nummer 1 Smedens Rimling. 8 Vikaros, Annette Andersgaard Helle. Kommer først opp mot de første 5, har fått en 10-12 meter ned til 2 Algunns Alex. Den første 500 meteren går etter 48,1. Rundt igjen, 8 Vikaros, 2 Algunns Alex, 9 HG Justin Bieber har en 10-12 meter fram. Fjerde fortsatt 7, Ronaldo, 5. Smedens Rimling, deretter 6, Smedens Nirvana, så har vi 3, Loista Ungar, deretter 4, Jungens Julius, og nummer 5, Hulskrekk. 8, Vikaros. Nummer 6, Smedens Nirvana, diskvalifisert for galopp. 8, Vikaros, 10-12 fram 2, Algunns Alex, bak til nummer 9, HG Justin Bieber, for så 20 meter til fjerdesten som 7, Ronaldo. 5. Smedens Rimling, 6, Smedens Nirvana. Åtte Vikaros holder sin fart ut på den siste langsiden. Har ikke forsprang litt igjen. 82 Algunns Alex og 9 HG Justin Bieber. Kommer opp mot de første 1000. Åtte Vikaros som setter disse til 47,1. Åtte Vikaros. Fortsatt 15 meter foran 2 Algunns Alex, 9 HG Justin Bieber. Fjerde fortsatt nummer 7 Ronaldo. 5. En Smedens Rimling. Deretter sa vi 4 Jungens Julius. Inn på siste svingen, og til Vikaros fortsatt med sine 15 meter til 2 Algunns Alex, 9 HG Justin Bieber. Og til Vikaros jager sin 5. for året, og til Vikaros øker forspranget nå. 20 meter til 2 Algunns Alex, og nummer 9 HG Justin Bieber. Fjerdeste fortsatt 7 Ronaldo, 5. inn Smedens Rimling. Deretter har vi også Loista Ungar, Jungens Julius. Åtte Vikaros fortsatt der fremme, holder sin avstand. Det 2 Algunns Alex og 9 HG Justin Bieber som kjemper om andre. 9 HG Justin Bieber, en bra avslutter, har fått et vitt lite grep om andreplassen kontra 2 Algunns Alex, men litt å gjøre med nummer 8 Vikaros. Han heter Anders Kåre Helle. Åtte Vikaros tar seg av ponnyløpet på veldig fin måte. Lander på 46,3, vinner foran 9 HG Justin Bieber, 3. 2 Algunns Alex. Kommer 7 Ronaldo, så kommer 1 Smedens Rimling, så kommer 4 Jungens Julius. Kommer også nummer 5 Hulskrekk og nummer 6 Medens Nirvana. Vikaros.
Og vi minner om at det er startvangprøve umiddelbart etter seiersseremoni for ponyløpet. I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie yet. Wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say shall we dance? Hell yeah, you know what? 'Cause I don't care when I'm with my baby. Yeah, all the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights. Ja, et herlig fartsfylt ponyløp, Travoglopp Nytt og Oslo Akershus Travforbunds ponyløp fikk en herlig vinner i Vik Asterås og Anette Andersgaard Helle som nå kommer inn for å motta sine premier fra Oda Nakken fra Trav og Galopp Nytt. Og hun får assistanse av Arild Lengebretsen, arenasjef på Bjerke Travbane. Hva kommer Anette, som var det å si om løpet i dag? Nei, det der var helt rått. Han, som jeg har sagt flere ganger før, så han ikke verdens spesialitet, holdt jeg på å si. Han blir litt vinglet, men i dag satte vi på skyggelapper, og det fungerte veldig bra, så det har vært ordentlig god i dag. Hvor ofte har du gjort det? Det første gang vi satte på skyggelapper i dag, og det ikke mange løper jeg har kjørt i tet, så det var utrolig gøy. Skal vi ta en tid på startsiden? Hvis du ser på skjermen der borte, kan du fortelle hvordan du følte deg når han tok i så mye fra start? Nei, han har alltid vært veldig startrask, men så har jeg tatt det veldig rolig for å få rygger, men nå viser han igjen at han er veldig rask, så det er utrolig gøy. Herlig. Du hadde aldri konkurranse i dag? Nei, jeg frykta jo veldig de som var bak der. De har vært gode tidligere, de, og de var gode i dag, og de gikk fort, så det var utrolig gøy. Det var oppløpet jeg ser på her nå, han går ordentlig på helt inn i mål, og så når vi passerer mål så kommer den der herlige hånda i været snart. Er det glede du føler inni deg da? Ja, jeg har fått litt kjeft fra dekka at seiersgeste før, men... Den var skikkelig fin altså. Ja, så jeg følte jeg måtte ta en i dag. Ja, det var skikkelig bra. Gratulerer så mye. Tusen hjertelig. Anette Andersgaard Helle og Vikas Ross, en herlig vinner her i Travoglopp Nytt og Oslo Akershus Travforbunds ponyløp.